Hvem er så denne staute karen? Jo, det er Nikolai Hagen Huse. Han er 20 år gammel, student og Søndre Nordstrand SVs 15. kandidat til bydelsutvalget ved høstens lokalvalg. Nikolai liker sekkepipe, sosialistisk politikk, friluftsliv og god gammel lokalhistorie. Men hvilken kamp er det du tar, Nikolai? Det jeg er opptatt av er gode og varierte idrettstilbud i bydelen. Det vil si idrettstilbud som ikke blir begrenset av etnisitet, alder, kjønn eller tykkelsen på lommeboka. Søndre Nordstrand SV ønsker å anlegge treningsparker med utendørs treningsapparat til allment bruk flere steder i bydelen.